Jeg skal bare si om noen få år om jeg går av inn Emma, og han blir sammen. Jeg har medtalen ikke takka Emma for personlig. Ikke minst i samband med det arbeid som vi tatt sammen i mange år som elledere. Det var et vers som jeg kom huske om, da jeg hørte om at Emma så brått var ferdig og hjem til Herren. Og til et kjent vers som Herren Jesus sier vi Thomas, da Herren var risen oppe fra dem deg, så sier han vi Thomas og Johannes evangeliet kapittel 20 at sjæl deg som ikke har seg og til å trykva. Og hvor kom jeg huske om Emma, om dette verset sammen med Emma. Jeg halte at jeg vet at Emma var ikke han som langtes etter stålen åpenberingen eller høven underverskene, men han har sett en kletta fasta trygg av Herren Jesus Kristus og verskansere som han gjør til Golgata krosset. Og det tror jeg han fullt og fast av. At han utror hever evet liv. Og det var Herren Jesus selv som sier dette, sjæler de som ikke har sett og til å trykva. Det var anledning til Emma. Han tror av Herren Jesus, og det det som han og det kan kvile i heima til Herren, som Paulus sier, som Orkut sier, borster ur likam og heima til Herren. Og vi sier, vi først har hørt om annet, at nå han færre. Men Herren sier, nå han kommet. Borster ur likam og heima til Herren. Og når Jesu løte så kviler han nå, og i atler over heima til Herren. Og det våntikkere kære tid som sitter her i det. Torger og alt tid som stod i man som har en sikna og trøsta tykken, skulle vi be. Gå og ferie okkar hemmelige, vi kommer framfor til hesa, sorgarløt og takk at deg fyrir at du god aldra trøsta. Du han som vi kunne komme til i ødlen lustens virkskiften. Veisen hesa løten og imme så brottelig, fær fra sinne kære og fær fra åkken ødlom, har med dårkla til tøyen. Og vi vet at saknen større, sorgen større, men vi takker deg for det trofast og anledd som imme hei og til Herre Jesus Kristus, at du lever og han som tror at jeg skal leve og i alle ræver. Nå ber jeg til om tunna sikning i hesa løten som vi drar sammen her i dag, jeg vet det som skal komme fram i tale og sanje, at du vil nema gjørster okkar aldra og fær okkar hukse om kvært om det var jeg som la i sitt kysten hessa løtene. Og ordet amen okkar om at gjør det til røyer å møte god og tøyne. Jeg ber om Herre og frelser at du vil tale til okkar ødel og trøsta særsterkelig at de som stod imman torger og bøttene og ødel Herre og frelser at jeg ber om og takk at her, at dette ikke enden, takk at det fire, at enda skulle vi alt som har sett alet okkar til, være heima til her, og ordet sier, trøst og takk for annan vi hører sin år, prøys har vært ut navn. Amen.
spurte om jeg kunne si noen år her, om du kunne slippe å si det sidande, jeg tror at det er ikke så reelle vel for fysisk, det tar ikke penicillin, men jeg prøver dette for først, så hvis jeg flyter over her, så vet jeg at det går kvøy. Men til man høyer at se noen år vi børna tja, men vi er imma. Og gjerne lette fire vi har lest et år og 17 Timoteus er bra, her stender, «Du jeg vet hva en trykk vi har, og jeg viser og jeg har menter av hver vet at jeg så mer lite opp i henter til hinde. Vi finner disse versen ut av sørste braun, som vi tar fra Paulus har hånd, og som skriver i en fengehuset og i Rom. Men han bor etter å være avrettet for sine trygg. Apostelen har ångar ambisjoner om nægra framtida tjänast ut i kristna arbeid. Han har ångar dreim om å være leislaten. Nei, da han gjør status i sitt egna liv, så sier han, «Du er vel langt offraver, og togene kommer til meg affære av sted. Jeg har strutt i gåast tro, jeg har rundt skøya denta, og jeg har vært standande i trunnet. Nå ligger rattviseskransen i meg til røyar, Herren i rattvisedomaren skal gjøre meg han, og ikke bare mer, men øtlen som har elsket åpenbæring kanskje. Dette er en sigurstala fra en som vet at hun får det her være borster ur det som ligger, tidsen av døv. Og i menneskens egen kan det være løy at hos som jeg kan sier, da er det vast at de er narskast. Men de er i menneskens loter, og han rækker åkken alt fyrre til 17. Og apostelen er enda så djarver at han øynefor kallar de hans for en vinning. Dette er som i menneskens egen ofte kjennes som det endelige, eller det ultimativa tap. Jeg vet øynefor skulle si hesten hjemme farvel. Det var en vinning. Hvordan blir det til? Vi løser, jeg vet hva en trykk vi har. Det står ikke, men jeg vet hvordan sterk min trykk vi er. Eller hvordan vel du er greia fra min trykk. Og i daglig talet til å ta seg om kristen trunna, så er det ofte min fætan, jeg tror at prater ender ofte i mjørskasnatje, her folk ikke har vilja til evne til å skilje mittelen troaren er innehalt, mittelen troaren er subjekt, som er tann og tror, og troaren er objekt, som er det som tro verer av. Men det som farvel brevet, løser han det sånn og ekta og kristne trunna vi avherslig at troaren er objekt. Han sier, men jeg vet hvem jeg trykker av. Religionen er ofte menneskens leidan etter god. Men evangeliet merker at det var han som fann med. Eller som Jesus sier ved sine læresvenner, det var ikke utvalgt med, nei, jeg har utvalgt tikkun, og som skriver sender, at det er bare en god og tror en middelmauer mellom god og menneska Kristus Jesus, som gav seg sjálvan til løys og til alt, for ødt til vittnesbord at tog i syn. Tryggven er løndarmal, det stender i Guds åren. Evangeliet om Jesus er også løndarmal, og Kristus Jesus sjálfur vil nevnt løndarmal Guds. At hela ned om løndarmal merker at dere er vit aløyna mekner ikke av brød og jøkkenen, og man som man sier knekka kåtene og lete opp løndarmal Guds. Her må Guds ekne måter til at han åpenberer dette fyra okken og jøkkenen andasøyen. Og dette beste døm i alle skriftene om dette er det i Peter apostel Jotter Jesus som Messias Kristus. Da sverre Jesus som sæler efter Simon, son Jonas, du holdt og blå hur ikke åpenbæret dette, men feir min som er i himmelen. Jeg har hørt Imma sige, at som 14 år gammel fikk han disse samføring og åpenbæring, og hun fyllte jo honom resten av avskøy hans. Men jeg har møvelega spurt Imma, hva skal jeg si til gjerrerfinna til her? Så det er nesten som jeg hører han fyre mer. Snakker han ikke for når jeg kom Imma, til man ikke løser seg. Fortell heller om frelsere. Om det var nægger som kjente monen av troeren der, objekt og subjekt, så halte det her just Imma. Han var født i Klaksvik, kjente Jon i 1924. Og han var sånn om Mathilde og Paul Jens Dam ur konen. Han var nummer 8 av 20 sysjon. Jeg hørte mange som baden.
de eldre takker til, var kavan 1924. Da siste har vi den største kavan i Førjun, og i alle er søgnast i ølden. Kikvin og seieren hadde stor antydning, og mange hus har aldri ta. Øysen til Paul Jens og Mathilde. Men jeg har også sagt at fettelig var størst, og nekker seier døy. Og da bad nummer 8 av vi har Mathilda og Paul Jens og vi var spørst. Hvordan skulle vi brei for en så stor badnaflott? De funnet trøst i årene i Matteus 8. Immanuel, som merker god, vi okkon. Og i min kjempe jeg åkte vi, med en sysken hans ødel hadde vanlig navn, så bær han på vanlige folkanavn. Immanuel. Og horen og alskeren til heimbygna, han fornokta jeg seg ikke, han kjøpte for noen år siden badnahøyme, og der gledde han allmye til badnene. Og kanskje ikke minst jeg og Jakke, var så fein og leie sånn jeg arbeid i Norge kun. Og da hendte når jeg går, og så kommer jeg på strur. Jeg må ikke skole kone, og han var skolegang, det bare var 6 år, så passet han hei bare ikke inn i skole, 3,5 år. At jeg lærer en skifte mellom Kone og Haraldsson. Fyrstand det av hver en sted. Og som 16 år gammel før han så var Røyna Sjøløy. Tror ikke man i Grønland ved Polarfæren. Men sjøverskeren var nok årsøkken til at det har ikke hettet slag av Sjøløy han yngste seg. Selv om alskeren til Kjekkven var over hans stårer. Ja, det kjennes nesten symbolsk at hans har sørste turer her av Holton til å være en sikletur. Da koninger finnes et ekne elversk i halvdet det var noe 22. Så jeg glede imme som var 5 år gammel, mennene som arbeidde ved linjen. Da hun sier han, hadde vi det slippe gjøre at det er større. Og så var han først som ble unger installatørlærer til Thomas Thomsen i Klaksvik. Og det er til grannene som vi selv er oppvaksen i. Og her har vi mine første minner om Emma. Soner Thomas Thomsen, Oliver og jeg var janggamler, og vi var vimmen, og ångte kom han inn av versteg her. Og jeg minst det pura frusker, og i munnen hoa og sinne, og i ungdomsins. Fakra blåma. Emil og Torge var ung da det kom sammen. Han var 19 og 15. Og jeg og Jakke finner det langt i 19 Og så for Emil til Danmark skal lære han eller få seg installatørprekv. Og det flyttet så til Vestmann her, det bor jo 2 år. Og i Norrstrøm tykkes det å være mangel på installatører. Men så jeg avgjør det jeg flyttet til Kotlafyr. Og i 2014 flyttet det i husene Norge Sundtun i Kotlafyr. Det har jeg med vidtja i en 2014 stått etter at jeg var flyttet inn. Og da kom det kjennes rettelig vel, og jeg har kjent så igjen. Da var jeg 20 år gammel, og jeg var 30. Jeg halte at kemien passet jeg for ikke, men jeg halte vi var rettelig avløt. Og etter så det hjemme som mange av oss kom jeg å kjenne. Og nå er det nødvendig minnes til at jeg og kona min og rente oss i Tortur og Imma og Kjeppmannhavn. Vi avtalte å gjøre en der tur til Svøret vi Ferker. Og det var en avgløymende tur, men ofte av tås. Troarløyve til Imma, det var livande og ekta. Men kanskje sender arbeids sammansett enn til å ha så mange øron. Det var Imma som daglig yrke var mer til det handelige enn til de skrivstod i arbeid. Så var han bokaviner, lesnek og var djuphoksande og granskant. Og da han får djupa seg i øynene til åren og tog hans til tale ved han, så skulle man være nok så tålen. Da fyllte så av vanlige nekv til honom. Onkel til helt at han kanskje fyllte av nekv, da han grunda i og trøskast vi akkurat djupun teologisk evnen. Hvis man opplever at sindra samkommeløyve innanfra vita, at det samkommeløyve kjennes han alltid tryggere om folk røyna tillega seg sinter og røyna genga sindra takt. Men Imme var ikke øyn som kunne settes til bas. Han gikk omkant i takt. Han var og bløyv øynar. Det finnes ikke evangelisten Frank Mangs. Han har alltid hodet med. Vi sånne kraftfulle boan av evangelien enda vendt til norska høvestaden Oslo i årene 32 til 34. Mangs vekkelsen som normalt vil jeg si. Vi er med til å være det største kristne vekingen
og i norra, og alt er sørst i alt. Men en av for jeg leser bøsene høgst personligt etter Frank Mangs, så kom jeg hoks om Imma. Mangs sier, alle er vi danade med samma underbara förmån att vara original. Det finns ingen kopior av människor, bara kopior av Kristus. Tanken som man ser att det tror att strämbar vid ofta efter att kopiera kvar annan, hellre än att vara bra till att bojläte, som är Kristus själv. Och i 1994, og til neste 25 årene kom jeg i samband med mitt arbeid og vanlig ofte av godt til Torcher og Imma Norge Sundum. Det var skrivstov i bokhalsarbeid. Men det ble stundet til så mengt annet. Det ble til en gang gåan bida, nekkprat om søve, om samfunnsvidskifter, og så fylselig så var det godfølge evner oppi av venta. Og det er ganske pura avnøyd å si at det ble øyne til nekkvar diskusjoner og nekvar avsemjer. Avsamder var vid menkan, men ångande ovinner. Og speisem og kjemt, mangla jeg heldre ångande, ta vi skift år saman. Jeg var granskåare, sier han, nei, det har jeg ångande tøyma til. Jeg lette kablar og sette kalvaløyne, det var så nekkbar spennende. Men han var så fein om at mennesker hadde så imisk avhåmal, og at vi kunne finne imisk løvstarv. Det er vi åndsrand helt imme, om vi gjør det samme. Jeg sier ångte vi han, jeg var som sitter i semestånden mange år, her skal man då lusta, her var diplomatisk evne, og han ser jeg var lett, kan man si. Og så sier vi han, jeg synes jeg her har aldri ikke du kunnet brukst. Og slik har vi med sikkert helt han være så rævlig stortligere. På mange årene jeg kom rekkelig norrsund, så kom jeg eisne kjenne bøttene til Torcher og Imma. Ja, Jakke, Matilda, Lilian, Stefania, Michael og Torsten. Og da jeg ångte sier vi han, du er jo 6 og halvt av vanlige fittbøtt. Da sverre han hvis hun ekkjent av kjøl spøysim, ja, det jeg kunne sagt han som være fitt. Det er jo en av fitt av mamma. Da første tøyene jeg begynte å komme til Kotlefyr, kom jeg også kjenne Matilde. Mamma Imma. Hun var også i Kotlefyr. Hun er menneske som alltid får minnes vi djupere viring. Ikke bare tøy hun var blod og firekommende. Men jeg halte at hun utstrålet en fri som bär vittnesbord om den sanna og en ekta i trygg. Om hesse 96 var det några månader i Aarhus og Lestrarøren. Og en dag ringte telefonen. Hei, heter Imme. Jeg sier hvert, jeg er i Aarhus. Han er ikke bolags her något sted just. Jeg bor i en återværelses uibo. Nå sier vi han, her er en sofa, du kan sove hvis du legger ui. Han kom. I fører kjøpte 2 enska buffar. Kokker har vi omgående vært gaur, men stod en buff og kaugan og grepler til klarie. Men Imme lät så vel av døren at han har bedt meg om oppskriftene. Jeg sier vi han til at absolutt første med som blir med om nærkere oppskrift. Det er en etterførende aksjon her av brukt om bilen, og jeg halte at Imme minnes med at jeg kjøpte 2 rørvåkner. Jeg må si at fra det daglige universitetsmiljøen så kjennes det som et fest, nok så fruktelig og festlig break for å vite av Imme 2 dier. Imme var hjelpsammer. Han var nekva turer i Rumænia ved Nejalt. Og en av han var i Rumænia og en vørvåkning, jeg ledde en vørvåkning ved etter Rumænia. Da han var hjemme. Han helt at jeg hadde mer bruk for i Rumænia enn i Kotlafyr. Og så var det gavmeldt med tjån. Det var helt av vanligt. Det kjente ikke mørk. Og en av for at vi denne studentavarsel, døtteren okker har jeg finnet prekk. Men det var så ringt av for fedra kalva. Jeg ringte til Imma, men det var støtt utenland. Ønsken var i husen, kallet. Men så er vi gav ferdig til bare når. Om du ikke vasker lysene, så kan du si det her. Og jeg får så når, og han løte satt ned stå i en taumen husen. Vi åpner en fristeboks. Jeg ringte til Imma og sier, her er all mye til øtlen gaven, hva kan en løyve at jeg kan være? Og Sverre var, for jeg bare stev i øtlen som du er råd til.
Hadde han ikke kjent han. Bøttene var gymsteinene i løyven om. Etter Jackstonen vel, og det klarer av seg, det var en glede for han. Han lærte det allsins handalet arbeid i beia landet og i bad. Men de tykte samt om at hei ikke var verre om pappa, hei var lutsens dinner da det kom til det pedagogiske. Emil les Guds år og bad kvant det og myntes å lege alt sine kære og i hånd herrens. Og Targer gjør det som kletter i heimen. Hun slatta i kjekkvar, og var sambendigalige, og tryggja i sammanhalte og i familiene, og takk for hon for til ham. Og det var en avvanlig sterk løta å være sammen med ham i Kotla 4 i 4 kvöld. Abba-bøtten her 20, og lenge Abba-bøtten her er reisen 20 i talen. Nå får jeg løyva mer at gjøre et lyd låp etter togene. Som Arne Kinke börjar inn med at hugsa alsa møyra om sina forfedrar, om hva de hadde oppleva, og kanskje øysene er lære å skilja tar atfer. Det er nå ikke ovanligt at sludge tankar benker på at Arne koma. Ofta tog seg han med om tottlaksamhets det, 1913. Henda dagen kjenge trutje badar bostur i Norrøtjon. 19 manns døye, etter så hadde 13 ønsker og 43 feierleisbad, alt etter øyne deg. Øyne som gjør det feierleis henda dagen med tudjar gamle Paul Jens Dam, pape til Imma. Appi Imma Johan Dam, først i Koniabaden, 4 år gammal, etter så kona i 8 bøtten. Hette hendte dagen for jola aftan, og jeg minnes fra mine badnar en eldre folk som omtaler av en skia dagen 1913. Jaulen er badna hatt og inn mikla, men imme sier at som baden undreiser nå er papen ofta gjør seg hotunker da jaulen er narskaust. Men som Arne Ginger så ble det lettere å skilja. Ødel bærer vi på et og annet som avvarskar okkon utan at det er tid så lett å luta vi ånder. Hine med en skær i kona jeg bygd, la bygd en skær av Østersyn og kona. En av baden som først skrev deg inn i 13 var av skære, etter førde til å bygd en avtofteist. Og en gjerrerfyrin byrja i spalte Kristoffer av Møne Kjallsen stære. Imme var så sera gaur vid hans sangen etter symna skære. Om stæran som sæda mønene og græt, og i heklings er alle kvassa. Imme mette det mer som en solm enn en sang. Og satt at myndatalan er og vanliga stersk. Og sies veisne, og vi vita at sangren er yrster stutt etter vannlukkene under 1913. Ja, og jeg har symna skære, som veisne yrster okkara tjåsang, vidjar sin egnu sorg om heimbygna og skalskapen. Men det er ikke bare nei og elendighet. Tan vevn om var og sommar, om edden rygga tøy, om røyer, meka, ungar, om løy og løyk og løy. Du stæren er så våren at vevnen er hans alt. Testa undtom kvarve borster er løyve styrst og kaldt. Han sa en bådskap og i sannsno. Emmi har med til foreldrene sine, Mathilde og Paul Jens. Og han tar seg ofte om deg. Og jeg halte dette var tankar som fyllte alt som møyra som Arne Tink. Paul Jens og Mathilda finner tutsjebad. Per Jastrid, Norris, Katrin, William, Salomon, Johan, Borkhild, Imme, Paul og Anna. Jeg vet som tutsje er nå 4 fær. For 130 år siden satt jeg kveld i Aarhus og hukte etter en sending fra Aarhus kristne TV. Dette kveldet var en samrøve av Jørgen Løvstad, som var 4 med år, for en kristne etterskole i Maraker, som danska kvidsund Røsland vek. Løvstad grøtte med denne fra. Han er veldig førren ved noen nærmengen, av til at før ikke nærmengar hadde vært av skolen. At turen vidtje til Øystein er bygd, som er Konøy. Og her har det vært inne til denne gamle kone, som er Mathilda.
Jeg råkner med at syster Anna kan skrive kipa for turen om jeg vet at døtter Anna er vært her og i Marek. Inni i stovene kommer til det, ser Jørgen Løvstad en vekk fotland av mynden, broarmynder, balkamynder og så videre. Og Jørgen sier vi Mathilde, hvem er disse mennesker? Hun svarer, det er mine barn, svigerbørn, børnebørn og alle børn. Sånn. Og så sier Jørgen, og så spurte jeg henne, ber du for dem? Hun svarer hjertelig at jeg ber for hver eneste dag. Og så leier Jørgen Løvstad til at det gjør et sterkt inntrykk på meg. Gå til det som sitter her, og til mange etterkommere etter Mathilde og Paul Jens. Til det alle bønarbøten, feiertøyne og mavertøyne, er det første bøy vi lyfter. Vire og rødget han andalige arv til finke fra tikkere forfedron. Det godsøtten er nytteligere til alt, og han har lyftet bæg for hette løyve, og eisene fyrir til kommande. Jeg må sitere i alt sånn Søren Kierkegaard, og jeg lar meg at bruke 2 sitater. Om løyve, sier Kierkegaard, det leves forlens, og det forstås baulens. Og om deian, sier Kierkegaard, døden er den store tenker, som kan tenke alle sansebedrag, sønner og sammen. Og til asana vi da deien vi kjær. Vi gjør at mentalt edru, vi hoksa klart, og kanskje er mer lusvoist om å hante sorgene, enn at det er allsins fafang, som hessen avtrykk i heimer kan bjøre åken. Ta jeg ikke atter av løyve så er feien om at jeg lærte meg å kjenne og ta vinnerlig som jeg heiv i hand, tog jeg lærte nekve av tog. Jeg fer enda ved snåren, men sier jeg frier ved vi minnen om min gåa vin, imma.
Jeg fann kjøtt og tev etter at Lilian og jeg var blitt genga sammen og så gifte åkken. At mer tørva ikke så nekva tog til å grøye fra for min svigerforeldre var. Sier jeg at jeg var svigersønner madam, så halde jeg at det var nesten ødel som visste beina veien i ødelføring for han var. Det og vær øyn immedam. Det halde jeg at vi kjøtt kunne være samtidig. Mitt navn Olavur, og jeg gifter Lilian, døtter Emma og Torge. Jeg skal støyla et stort år her i dag. Det så mengar gauar løter og også mengar stuttligere løter som vi kan minnes etter sammen med Emma. Og som sagt, jeg skal ikke bruke snakka tog på det her, men jeg kommer huske om dette nå i som fotballstøv, nå tar vi HM i fotballet, at vi har kjipa for disse fotballskappingsene, lokale fotballskappingsene, vi familiene vi kallar for, som vi da kallar for damkupp. Og Imme, han var sjåvande vi. Og han var typisk i si her blåv og hesson blåa jakkan vi kailiten og vi til førsku hikven i høtten. Og han var ivrigur, han var serivrigur. Det galt om å vinna. Og jeg halde at abbabøtten og lengabbabøtten de elskar det. Jeg kom også ihåg som da jeg satt og fyrrøyga meg her, så kom jeg ihåg som så løtnar i jævlen ta i vinnaren av mannlegavene skulle finnes. Og om Emmy ikke var verdensmester i fotballet, så halte jeg han var verdensmester i å vinne mannlegavene. Han fikk alt i mannene. Så senast i jævlen, ta hugsa vi om vi skulle ha bare tver gaver, øyne til Limma og øyne til noen annen. Men som sagt, jeg skal ikke fære bruke snakka tog at sia fra hæsen løten. Jeg og Imme vidt hadde nekva gavar løter, og som Simon sier, jeg halte mye høyre vers 4 meg. Han sier, Olavur, tala om Jesus. Tala om Jesus. Det var det som la honom fremst av hjertet, alltid. Og vi hadde som engar gavar løter sammen her, vi såg og prata om Herren, og prata om himmelen. Det var det som la honom fremst av hjertet. Bibelen sier om Abraham, troarfægeren, at han vanta i stegen og hever fastan grunnvød og først byggemostare og skapar god. Og 17 i sin samme kapittel om Hebreerbrevnen, kapittel 11, lesa vi om troarhetsenar at vi trygg vi døy og ødelhese utan å ha finnet det som lova vær. Men de så ut av lengt borster og holdt seg av og gjort av at de var fremmand og utlendinger i hjørnet. Bibelen tåsar om at liva er trygg. Men Bibelen tåsar her øysni om de hese som døy og trygg. Imme var en slykur. Han levde jo i trygg. Han levde vid Herren. Og han døy jo i trygg. Og så hese så var Imme øysni øyn som i trygg vi sa hin lova jeg stegen for framman. Og han gjotta i øyn så hese at han var fremmand og utlendinger her i hjørnet. Bibelen tåsar om det tryggvande at borgarskapur okkara i himmelen, herne vi vanta, som frelsara Herren Jesus Kristus. Hinn kjente evangelisteren Billy Graham sier øynafer, «Øyn det kommer til å lese et eller høyre om at Billy Graham deier. Trygg ikke øynen åri av tog. Jeg får være møyre livande ta enn jeg nå.
er for i øynens av flyt adresso. Jeg ferdig ta at være tja gode, og i nærvær og hansara. Fyrsta Johannes brev, kapitel 4, versene 9-20 sier såleis. Og i tøy kærløyde Guds oppenbæra over middel okkara, at Gud har sendt sånn sin hin øynbarn i heimen, fire at vi skulle liva vi honom. Og i hesen kærløyden, ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket okkon, og sendt sånn sin til baud fire synder okkara. Som vi akkurat har sunnet om her, ødel synden golden er, frelsen gleden, fremur i hjärsta og en lovsang til tøyen. Bibelen sier at Jesus var baud for synder okkara, at han bær synder okkara av krossen, og at han tog synder okkara bostur, at han betalte for synder okkara vid sin dyra blåe. Men hvor gjør de han til? Jo, som vi da leser her, som Bibelen sier her, det var fire av vi skulle leva vi honom. Jeg kom hugsa om hendan setningen og i søvne, eller særlig i filmen om Emil fra Lønnebergen. Her Emil først sier vi Alfred, du og jeg, Alfred. Og her Alfred sverar honom atter, du og jeg, Emil. Og jeg tror vi at Jesus ikke at her var slutt forhold vi okkon, her vi kunne si vi Jesus, to og Jesus. Og her han sverar okkon atter, to og og så nevner han navn okkara. Jesus ikke at her var et slutt forhold, et slutt samfunn vi okkon, her vi kunne kjenne han som frelsare, som herre og som vin. Jeg minnes at jeg som smadronger ångtøy var vi pappa munnen av flåte i en liten 4-mannaferie av Skalafjøren. Og jeg minnes ångtøy da vi kom atter ta og vi skulle dreie båten på land. Jeg visste om vi gjør det nærkant som helst mån ta jeg tog og vi skulle dreie båten opp. Men det var et nøgtsemme, det var en glede ut, og jeg slapp av være sammen vi honom. Og med dutt i øysen i hetta så ser jeg vel at inkludere og få bøttene vi, og nå øysen i appabøttene vi, at for at jeg tar en hånd i, at for at jeg hjelper og være til 19. Ångte kunne jeg også gleps komme, men det har lært vi være. Jeg minnes øynafer, vi ikke var så gifts var. Vi bo i fyrsten i loften tja Immo Torgi. Da var Immo i fer vi at arbeid på et vindeie utenfor jokken her. Vi bo i loften. Og jeg rønte så etter besta førmål at hjelpe honom. Men han ber meg så om en hemmere, og jeg får etter en hemmere. Jeg kom etter vi en sånn liten hemmere som vi tar litt her i skuffene. Og jeg gleder meg ikke reaksjonene fra honom da han hikker på meg og rister vi høttene og sier han kunne ikke bruke en slik hemmere som vi hadde kjøpt i Berløy. Det var det her. Med dem de øyne så ser jeg vel at være vi båt jo av fiska. Og nå hendet det inn han får, så silte han båten mest som i profetiske tal og tjøkken sundalei for søgnast og fer og leien i havn og får heim til herren. Rombrau 1:8 sier, liva vid, så liva vid herren. Og dodja vid, så dodja vid herren. Anna kvørst vi til liva eller dodja, høyra vid herren til. Og hette just hitt mest områdende for okkar liv, vi høyra herren til. Jesus kallar okken til liv som vi ser, bægi her og i avnløygene. Han bekkar og ikke slipper inn til mennesken. Jesus sier sjálfur i åpenberingsene, her sier han, hikk stande for dåren og bekkje, høyrer onker rødt og leter opp dittnar,
skal jeg fer inn til hans her og halda kvöldmåltid vi honom og han vi mer. Imme sang som en gang henda sangen vi bøtten om. Jesus kom inn. Jesus kom inn. Kom inn i mitt hjärsta, Jesus. Kom inn i det. Kvar synd av sted. Kom inn i mitt hjärsta, Jesus. Jesus ønsker å være okkara personlige frelsare, herre og viner. Og kanskje du ikke vorst dette til som sider her i det. Og kanskje du spyrst hvordan verer han til å fire mer? Hvordan verer Jesus min frelsare og herre? Johannes evangeliet kapitel 8 vers 12 sier, men så mange som tog imod i honom gav han måtte av bøtten Guds, tøymon og trygg var navn hans herre. Tu kanst vi trygg vil leta, tøyna hjärsta dyr opp for Jesus og teg imod i honom. Tu kanst sia vi han, Jesus, trygg vi at he. Jeg byr til kom inn i mitt hjärsta, kom inn i det, kør synd av sted. Jeg tar ikke med det her, og jeg gjør det her som min frelsere og Herre. Amen. Vi får synge handan sangen, hadde kåren og Jesus kom inn, og etter det så kommer Jørleif Ankløy å si henne. Vi skal vekna Torger og familierna. Takk at du kom hjertelig for som har vært her i det. Og til ekvile gruppen til å sørge. Så mange vil komme og si imman farvel. Og til institusjonen til å takke øtlån, men en særlig takk til Reita Johansen som kom imman til hjelper. Norge Funnesfire, sammen med Johan Veie, ta imme så brattliga fallom ta jeg kom vi på at man inn til Funnesfire. Øysten Søymen Eion Dausen, politimannen, takka deg hjertelig. Så er det takka deg sjølvan de øtlån og samkomne her i Ebenezer for velvild, å kunne være her til gjerraferina. Og så harmonikakåre, eller harmonikalie, og som skiljer var imme spøyren til harmonikalie, for nekkon var så igjen i Djeplund og Skalavik. Vi råkner tid av det store sikninger som tid av spalt rundt om innsatsstedene. Så takk for det. Så alltid jeg skal si og i samband med nå ta og i der ferie i Ebenezer, så vil det korsle kottla for det her imme vil gjøre vår, og vi stekker vi utrettet for her som vi kunne parkere, og de innser så å være langere, for å nå til Heimen til Emmo og Torger, for her å vente og stekke av kanskje 1 minutt her, men vi boja vi utrettet her som bant vi, her som man vil gjøre vår, inntil de som kom etter herfra.
Og tar kort vi så vil det kort nu om man har vakle og etter strandvær, etter venen utre strand. Vi råkner vi det nok så tro på det, for vi jo komme inn i røyene av bilen, så vi må bare gjøre som fredag som køyre når, at han har etter kanskje fremmefyre løykvilsen. Elve vel og Sion i Kotlafyr her, ødel hjertelige velkommen. Og nå vi sinja, tar vi sinja sørsta sanjen, og i 4. versen så færre bøttene som 60-tallet, a stilla seg ved sugen av kystene, og så sinja vi sanjen, inntil vi kommer til sørsta verset, tar røysa vi dokkene ødel opp, og så kommer bereren til å skifte om vi omkring som skal bera, og så vil kystan båren ut. Så annars hjertelig takk for det, ødel som og Herren sykte.